Rosenborg er seriemester, og takk for det, sier de på Lerkendal. For Tom Stenvold og Stabæk sørger for en skrekkveld. Det er over 19 år siden trønderne opplevde sist 1-0 etter 2 minutter. Snau 5 minutter når Espen Jonsen gir tur, og Peter Sand putter på til 2-0. 13,5 minutt. Stenvold har kranglet seg fra midtbanen, får ballen igjen, og uten blygsel lager han 3-0. Delikatessepassning fra Martin Andresen til Peter Sand. Thomas Finstad sender Stabæk til pause med 4-0, og det er noe å juble for. Ikke noe særlig å være trønder før sidebytte, ikke etter heller. Thomas Finstad med 5-0, 20 minutter før slutt. Rosenborg-spissene tamme som tilårskommende pudler, og når de får mål er det Christian Holters fortjeneste, selvmål og 1-5. Samme Holter gjør opp for seg 4 minutter før slutt. Stabæk vinner 6-1, og Rosenborg har ikke gått på et styggere tap siden 0-5 mot Vålerenga i juni 1984, sommeren da nordmenn flest gikk mann av huset for å se Flashdance på kino.